There's gold, and it's haunting and haunting. It's luring me on as a wolf. And it isn't the gold that I'm wanting so much as just finding the gold. Velkommen. Først vil jeg snakke litt om det pene band. De var i studio hos oss for 14 dager siden, og det ble gitt vekk noen plater. Disse platene har dessverre ikke kommet ut enda. Og ryktet sier at de ligger på postkontoret at det pene band ikke har råd til å betale de ut. Det er synd, og de burde ha ligget under juletreet. Vi får håpe at de får fatt i penger, så dere kan komme og hente de her og kjøpe de i plateforretningene. Hvis ikke, så vil RTV rette opp med å gi vekk noen andre det pene band-effekter ved en senere anledning. Det vil også bli gitt til de som har fått LP-en. Ok. Over til nyhetsavdelingen og tips. Annen juledag spiller Me and the JoJo's på Folketeateret. Det blir deres premierekonsert. Jeg tror det kommer til litt av et kjør. Still opp. Ellers, i forrige uke så kom ut et CD, Stavanger, igjen. Det var Just Before Dawn. De håper jeg å få i studio om ikke så alt for lenge. De skal få anledning å gi vekk noen plater til dere, håper jeg. Ellers, Altena oppløst i forrige uke. For at de skal få seg en tur på TV, så viser vi de her og nå i et opptak gjort av Tape & Videoklubb på Checkpoint Charlie. Altena og farvel. Mates are waiting as they go along. They'll be singing on this soul. Tusen takk for oss. Ha en god natt.
Det er litt tynt med henvendelser fra lokale band. Noen kontakter synes selvfølgelig, men vi ville hatt så mange flere. Just Before Dawn har for eksempel ikke gjort det, og vi må gå ut og lete etter dem. Så en gang til. Spiller du i band, har du tenkt å gi ut noe, skal du ha konsert, kom til oss og fortell det. Ellers har du venner som gjør det samme. Tips de, RTV vil spre den lokale musikken. For å holde oss på Checkpoint Charlie, ta en pause for folken denne gangen. Sild, krokodil og halspastill med cowboysang. Har du lyst til å være en pykkis, sånn som gutten til en amor? Har du en gang prøvd og tenkt på hva det skal bli når du blir stor? Har du lyst til å være en blitzer som går i tog i all slags vær? Som tar seg av alt det feige og så går et stykke klær. Det er kun en ting som vi alle vil være. En steinhare cowboy i robaske klær. En cowboy, yeah. Det er det du vil bli. En cowboy, en cowboy. Ja, det er ikke lett å gå rundt og skal være knallhard i dag. Prøve så godt vi kan med boots og cowboyhatt. Men det er ikke lett å være en cowboy. En ekte en. En med mal på røyk i kjeften. Og boots på. Jeg ser det steinhardt. Av og til så ser jeg folk som prøver å være cowboy. Bare litt grann. Kanskje de har røyk og boots på. Men jeg ser det. Det er hardt å skal være en ekte cowboy. En ekte cowboy, det er hardt å være. For det er kun en ting som vi alle vil være. En steinhare cowboy i robaske klær.